Partygate er tilbake i det britiske nyhetsbildet etter at det de siste ukene naturlig nok stort sett har handlet om krigen i Ukraina. Men denne uken har politiet skrevet ut de første bøtene etter festene i Downing Street som skjedde under nedstengningen. Og det knytter seg også spenning til om Boris Johnson kommer til å få en bot. Og hvor trygt sitter han egentlig? Dette og mer til skal vi snakke om i denne episoden av Pod Britannia, en podcast fra brittiskpolitikk.no. Jeg heter Trine Andersen, og med meg her i dag har jeg mine to medredaktører, Øyvind Brattberg og Erik Mustad. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together. Taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Ja, Øyvind, jeg begynner med deg. Det jo ingen tvil om at Ukraina-krigen kom beleilig for Boris Johnson, om det lov å si det. For ukene rett før så stormet jo rundt ham, og vi ventet jo bare på at det skulle komme en mistillitsavstemning mot ham. Den kom ikke, men det jo ingen tvil om at presset mot ham har økt denne uka. Nå som Partygate er tilbake, og disse bøtene utskrevet. Hvor trygt sitter han egentlig, vil du si? Ja, det har vært noen uker med kolossale skifter i måten å betrakte både Boris Johnson som leder på, og betydningen av hjemlig politikk versus de store og dramatiske internasjonale forholdene. Da krigen i Ukraina brøt ut, så virket det veldig brått, veldig navlebeskuende og innadvendt å snakke om fordumsbrudd på koronarestriksjoner og festing i Downing Street, og disse spørsmålene som en tid hadde preget nyhetsbildet noe veldig, de forsvant fullstendig. Og nå har de brått kommet tilbake sammen med heftig diskusjon om hjemlig økonomisk politikk og tilsynelatende helt uløste utfordringer som regjeringen står overfor i Storbritannia. Så det er den vanlige brødpolitikken er tilbake, så å si, og i det den har kommet tilbake, så har også truslene mot Boris Johnsons lederskap kommet tilbake. Tilliten til ham er ikke merkbart større, hverken i britisk opinion eller i eget parti. Og det ser ganske lite til før disse gnissningene igjen blir veldig synlige. Og dersom politietterforskningen også rettes mot Boris Johnson personlig, og det til og med utskrives en bot, eller kommer mer konkrete anklager som bekreftes, så kan han være virkelig ille ute. Og det har lenge ligget et stykke fra bevisstheten dette her, denne tematikken, men den er på vei tilbake, utvilsomt. Ja, det jo ingen tvil om at Partygate er på vei tilbake. Og vi vet jo ikke da når neste omgang med bøter kommer, så det kan jo ta ganske lang tid. Og det kom jo også en rapport fra Sue Gray, en endelig rapport fra henne. Hun har jo gransket disse festene i Downing Street. Og hva tror du, Erik? Tror du at Boris Johnson klarer å redde seg gjennom dette? Det er jo helt umulig å si hvis dette bildet som endrer seg så fort nå når Partygate er tilbake på agendaen i forhold til at han mer kommer under lupen enn det han har blitt til nå, hvor det har, denne uka har blitt delt ut ca. 20 bøter til personer som har vært med eller vært med å initiere disse festene. Så får vi se hva som kommer for han eventuelt i dagene som kommer, hvis det kommer noe i det hele tatt. Men som Øyvind sier, så er ikke hans posisjon egentlig styrka. Det handler om at oppmerksomheten endret seg litt i forhold til at Ukraina kom inn her. Og da tenkte man jo fort tilbake igjen i historien, både til Churchill og til Margaret Thatcher, som på mange måter ble, skal vi si, karrieremessig og ledermessig redda av en krig. Andre verdenskrig kom for Churchill da han steppet opp, og Falklandskrigen kom for Margaret Thatcher, som var den minst populære statsministeren i britisk historie i 1981. Så det er jo paralleller her trukket i media mellom Boris Johnson, som da ble litt redda, foreløpig i hvert fall, av en krigs
situasjon i Ukraina. Så får vi se, det er nesten umulig å si om han blir sittende eller ikke. Det var jo samme vi var igjennom for noen uker siden. Sitter han trygt nå? Sitter han ikke trygt? Det er vanskelig å spå om dette her, for ting endrer seg så fort. Jeg skjønner godt at det er vanskelig å spå her, Erik. Ting endrer seg fort, som du sier, men du nevner her både Thatcher og Churchill, og det er mange som har trukket de parallellene, og Men nå er det kanskje ikke helt sammenlignbart, for tross alt Ukraina er jo ikke noe krig Storbritannia deltar direkte i. Men når det gjelder Churchill, så vet vi jo at han er den store helten til Boris Johnson og Øyvind. Har du sett noen Churchill, eller hørt noen Churchill-øyeblikk fra Boris Johnson i den perioden vi har lagt bak oss? Jeg tenker da på hans opptreden på verdensarenaen og reaksjonene på krigen i Ukraina? Boris Johnson er jo en dyktig retoriker, og han står jo opp med stor patos på det vestlige demokratiets vegne, kan man si. Og det å ha det britiske underhuset som talerstol i en slik sammenheng, det gir jo en veldig kraftfull arena, en arena med veldig stor historisk tyngde og med en veldig Det har en veldig appell når man i underhuset står opp og snakker på vegne av både det liberale demokrati og Storbritannias lange historie som frihetens forkjemper osv., så har det en viss gjenklang, en stor gjenklang. Men så er det også uheldige sider ved Boris Johnsons retorikk. Mange merket seg vel den veldig pussige og umusikalske sammenstillingen av Ukrainas frihetstrang og britenes frihetstrang, slik den kom til uttrykk gjennom brexit, som var veldig, veldig lite passende. Men jevnt over så har vel Boris Johnson gjennom disse ukene stått frem sammen med andre vestlige ledere med sterkt og tydelig lederskap, men uten at det, jeg tror ikke det vil ha noen veldig stor betydning i hverken positiv eller negativ retning for det, hva skal man si, for fortellingen om Boris Johnson som statsminister. Dette er en veldig dramatisk periode preget av tragedien i Ukraina og dramatisk utenrikspolitikk, men det er ikke en situasjon hvor Storbritannia eller Boris Johnson vil spille en avgjørende rolle etter alt å dømme. Og han er i likhet med andre vestlige ledere veldig mye fremme i lyset, og dagliglivets politikk er veldig preget av den situasjonen. Men når den situasjonen roer seg, så tror jeg det for både Boris Johnson og regjeringen først og fremst vil handle om en utfordrende samfunnsmessig situasjon hjemme, en veldig vanskelig økonomisk klemme med både inflasjon og svakere økonomisk vekst, og det man kaller en cost of living crisis, som fører med seg mye vanskelig diskusjon internt i regjeringen, og en kjempevanskelig oppgave i å overbevise britiske velgere om at denne regjeringen vet deres beste, holdt jeg på å si, og er i stand til å yte til fordel for folk flest på vei mot neste valg. Så jeg tror der vil diskusjonen ligge, og så vil det handle naturligvis om den personlige tillit og dømmekraft i lys av Partygate og den sagaen når den etter hvert får flere konkrete punkter. Ja, det er jo ingen tvil som du sier her, Øyvind, at det er tøffe tider for mange briter, da, men det er jo høy inflasjon, faktisk over 6% det siste året, og det er jo skyhøyt, og britiske aviser skriver at den må helt tilbake til 50-tallet for å finne en tilsvarende nedgang i levestandarden. Og Erik, hvordan tror du dette kan virke inn da på valget? Det er tross alt ikke før om et par år det er valg i Storbritannia, men dette er jo ikke noe som kommer til å gå over. Levestandarden kommer plutselig ikke til å skyte i været. Og tror du dette kan få innvirkning på, altså hva slags innvirkning tror du det kan få på valget? Ja, det er litt tidlig å si siden vi er i 2022 og ting endrer seg, men ikke nødvendigvis på dette området her, sånn umiddelbart. Ukas spørretime i Underhuset handlet jo også mye om Partygate og dette som handlet om den økonomiske situasjonen Storbritannia er i, både med inflasjon, arbeidsledighet,
levekostnader som ble nevnt her. Så det er jo flere ting, mens opposisjonen roper på at han må trekke seg på grunn av Partygate, så sier han da oss fortsette med jobben nå og prøve å sette i verk noen av disse tiltakene som kan hjelpe folk i denne vanskelige situasjonen. Og jeg tror det er riktig å se på en evaluering av de tiltakene som blir iverksatt for å bedre folks levekår, når en skal summere opp mot valget i 2024. Men det, vi vet jo at hendelser preger regjeringer, preger statsministere. Og her er det enda god nok tid til å redde seg inn mot et valg i 2024, siden vi enda da bare er i 2022. Så det er en del ting som kan endre seg. Så det er også litt vanskelig å si hvordan dette vil slå ut da om to år. Det er jo også, den diskusjonen som nå kommer er jo også kjempeinteressant i lys av et spenningsforhold som vi har vært inne på flere ganger tidligere i denne podcast-serien når vi har snakket om Boris Johnsons regjering, og det er den konflikten i hans eget parti mellom de som er tradisjonelle konservative som ønsker lave skatter og balanserte budsjetter og en forsiktig stat og dette her, på den ene siden, og de som ønsker å trå til med en masse svære offentlige tiltak og løfte Nord-England og med brask og bram gjøre samfunnet bedre. Begge fløyer er til stede i dagens konservative parti, og Boris Johnson har jo forsøkt å gi litt til begge kanter, og nå kommer nå settes på et vis det hele på spissen, fordi det er så åpenbart, det er mangel på offentlige finanser, holdt jeg på å si. Det har vært underskuddsbudsjettering i lang tid som følge av koronapandemien. Så da må det enten så må det spares, eller så må det lånes mer. Og i den situasjonen så har det også oppstått noe som begynner å ligne en avgrunn mellom Boris Johnson selv og hans finansminister Rishi Sunak, hvor Sunak ønsker å kutte, det vil si at han trenger litt høyere skatter i en overgang for å få offentlige finanser på rett kjøl, og så vil han helst kutte over det hele slik konservative politikere skal. Men der er det ikke per i dag. Det som regjeringen ligner her og nå er mer enn sånn det man ofte beskylder venstresidens regjeringer for, å drive med alt for store offentlige kostnader, alt for høye skatter, alt for mye stat, og tilsynelatende manglende evne til å få økonomien på rett kjøl. Det er den kritikken som kommer også fra høyresidens egne aviser, og den vil man gjerne fri seg fra, da, og i god tid før neste valg. Ja, du sier i god tid her før neste valg, men vi skal ikke glemme her da, at det er jo et lokalvalg faktisk allerede 5. mai, og det kan vel også, resultatet her kan vel også spille inn for Boris Johnson? Ja, det er et lokalvalg, det er jo en slags temperaturmåler på hva folk syns om den sittende regjering. Nå vet vi jo fra tidligere at regjeringspartier, kanskje spesielt de konservative, ikke gjør det spesielt godt i lokalvalg. Det er andre valgsystemer, det er andre måter å velge representanter på, det er lokale hensyn som tas, og vi vet at den geografiske distribusjonen av det konservative partiet er nok så begrenset i forhold til representasjon fra Storbritannia som sådan. Sånn sett så er det jo forventet at det konservative partiet og Boris Johnson gjør det dårlig i lokalvalget nå i mai, og kanskje spesielt dårlig med tanke på den økonomiske situasjonen man er i, og kanskje noen av disse spenningene som er innen de partiet som vi snakket om tidligere, og som Øyvind nevnte her også. Så det er nok god grunn til å forvente at de kommer til å gjøre det dårlig i lokalvalgene nå, men ting skjer fort i politikken, så jeg vil ikke avskrive det konservative partiet i valget i 2024, selv om situasjonen kan være vanskelig nå, så kan han endre seg også, og folk kan være tilfreds med denne balansegangen som Boris Johnson prøver på, med en stat som skal betale for en del tiltakene som skal gjøre livet lettere økonomisk for den jevne brite, og dette overambisiøse prosjektet med å og sette i gang økonomiske tiltak i Nord-England, som vi også har vært inne på før. Kanskje det blir vanskelig nå, i denne røde veggen som vi har snakket om, i forhold til å kunne gi økonomisk bistand, slik at befolkningen løftes der oppe, som det er forventninger om etter forrige valg. Det er jo en situasjon hvor det er
mye lettere å være opposisjonsparti enn å være regjering. Det er helt tydelig, og det bærer den politiske debatten i London og i Storbritannia for øvrig også veldig preg av. Det er egentlig få som har noen veldig gode løsninger på den økonomiske klemma, for den er drevet fram av veldig høye energipriser, blant annet, og også vanskeligheter i varetransport og import osv. Det er flere inflasjonsdrivende krefter i sving, samtidig som man sliter med verdiskaping. Så det ligger noen grunnleggende strukturelle problemer der som egentlig ingen har noen veldig gode svar på, men det er veldig lett å kritisere regjeringa. Fordi det er tross alt de som sitter med ansvaret her, og retter man kritikk mot en konservativ regjering for manglende gangsyn i økonomisk politikk, så rammer man den virkelig midtskips, for det er jo noe av det som det har gjort det konservative partiet til gitt det ryktet som statsbærende parti, er jo at det evner å styre økonomien. Ikke alltid med omsorg for alle parter i samfunnet, men de evner å styre den på en profesjonell måte og beskytte statskassas interesser. Og det er veldig, veldig vanskelig å få til nå, og det er veldig lett å kritisere dem for, og det er det Labour bruker det meste av tiden på å kritisere dem, uten at de nødvendigvis selv må stilles til veggs for å gi bedre svar enn det regjeringen selv kan gi. Jeg tror kanskje det beste Boris Johnson og hans statsråd kunne gjøre, er å trekke en ny kanin opp av hatten, altså noen åpenbart populære tiltak, som ikke nødvendigvis koster så mye, men som er veldig populære hos folk flest. Hvis noen kunne komme opp med noen slike ideer, så ville det nok vært til stor hjelp. Ja, Yvind, du har jo rett i det. Hva skulle noe det være da? Og det er jo klart at det er jo som regel mye lettere å sitte i opposisjonen enn å være et ansvarlig parti. Og det konservative partiet har jo gitt Labour noen gavepakker her, da, blant annet med dette her med å øke skattene. Og Labours leder Keir Starmer startet da også spørretimen nå på onsdag med å stille Johnson spørsmålet om han fremdeles mener om han og finansminister Rishi Sunak fremdeles mener at de konservative er et parti for lave skatter. Ja, den økningen i folketrygden som også er på vei, og som de har forsøkt å snakke finansministeren fra og forsøkt å få avverget, for det vil være så tvers igjennom upopulært. Det tiltaket, høyere skatt i så veldig konkret form, det er klart det er leit å gjennomføre for en konservativ regjering, og vanskelig å forsvare, og vanskelig å vise til ved neste valg. Tanken er at man da skal komme over kneika før neste valg, og så klare å få innført et i alle fall symbolsk skattekutt før den tid, og vise at man har styrt landet gjennom krisen. Men det er noe, tiden vil vise om man klarer å komme dit. Og mange har vel kunnet forutse også at etter koronaen så ville det vente en skikkelig en tid med havrelefse, så å si, i økonomisk politikk, og så har de fått andre vanskeligheter med energikostnader og sånt på toppen av det. Så det er jo en veldig vanskelig situasjon. Det er en situasjon vi har snakket om tidligere også her i Podbritannia, og som ingen ville ønske å være statsminister i. Det er helt sikkert, for det er å være populær regjering under sånne omstendigheter, det er nesten umulig. We shall never surrender. The pride in who we are is not a part of our past. It defines our present and our future. The people of Scotland have spoken. England, Scotland, Wales, Northern Ireland, together, taking us forward, unleashing the potential of the whole country. Order!